Jan Dine møtte mine, som på film stoppa tida opp. Men de møtte andre sine, og jeg så den stoppa opp for de år. Det er lett å bli motløs når situasjonen den er håpløs, men jeg må prøve. Vet at sjansen er liten, og at du sikkert er sliten, men hvis du hører, alle som kan se deg, sier det noe med deg, og at de vil gi deg alt som de har, om du skulle la dem. Derfor er jeg her, så du kan se meg. Håper du vil be meg bli litt mer. Jeg er bedre når jeg først får være, være den som jeg er. Bare gi meg litt grann tid, så vil jeg bli en del av livet. Some